Hallo. Jeg er tilbake hos Svein fra tannlegen etter en gang. Jeg har ikke sagt det til alle, men skjermen til ESU Pro knakk jo da selvfølgelig i litt feste etter 49 kilometer. Så det knakk jo da der, selvfølgelig. Så da har jeg gaffateipet til hele jævla greien. Så da har jeg tenkt å ta inspirasjon fra E4 Maxen, og så har jeg fått en kompis av meg til å ta med noen skrapjern fra jobben, så vi får se om jeg ikke klarer å lage en Wolverine-greier. Bøylen til bakskjermen, så slipper jeg at den knekker. Jeg får vel begynne å ta i bruk disse her fine Rhythmic Go, så dere har clean lyd hele tiden, og slipper den å møfle til stemmen av at jeg snakker bak mikken. Tut, altså. Jeg kjenner den. Stille på sett. Lyden går. Kameraet går. Skal vi se hva vi finner ut av på E7-en sin bakskjerm. Så får vi ta en sånn gammeldags Hollywood Audio Sync. E7 Pro, take one. Banna, mannkid. Nei, vet du hva? Jeg bare går opp hele denne jævla bøylen, jeg. Satser på at jeg holder med teip og lim.